På det første hullet har man en nydelig utsikt over Bogstadvannet. Over bakkekammen ligger en bred og innbydende fairway og venter. De som slår langt, og spesielt når det sønnavind, kan vurdere å bruke noe mindre enn en driver når røffen høy og fairwayen klippet smal i landingsområdet. Det vanskelig å komme i trøbbel fra første tid. Spill inn mot midten av grinen. Bunkerene på hver side stjeler fort et slag i starten av runden.